Kontraksjonspotensialer dannes i sinusknuten. Noen hjerteceller har innebygget evne til rytmiske kontraksjoner uten forutgående nervestimulering. De har da et såkalt pacemaker-potensial. De depolariserer spontant. Normalt skjer dette raskest i sinusknuten, altså i høyre forkammer. I figuren til venstre, figur A, der ser vi normal aktivitet i den autonome nervesystemet. Membranpotensialet må ha en terskelverdi på ca. minus 40 millivolt før aksjonspotensialet kan oppstå. I figur B til høyre viser virkningen av endret aktivitet i det autonome nervesystemet. Høy parasympatisk aktivitet, altså i hvilesituasjoner, får vi redusert hjertefrekvens. Det forsinker membranpotensialets drift mot terskelverdien. Hvis det derimot er høy sympatisk aktivitet, altså i krisesituasjoner, da øker hjertefrekvensen. Hjertets elektriske ledningssystem består av tre deler som henger nært sammen. Det er AV-knuten, altså den atrioventrikulære knuten, og så er det hisspunten, og det gjennomborer veggen mellom hjertehalvdelene. Så er det Purkinje-fibrene, fra hisspunten, det er under endokardet og danner gap junctions. Aksjonspotensialet utløses i sinusknuten, og det forsinkes i AV-knuten, og ledes så raskt videre nedover ventrikulærmuskulaturen. De depolariserte områdene er farvelagt. Depolariseringen av forkammerne er avsluttet før depolariseringen av ventriklene starter. Aksjonspotensialene som dannes i sinusknuten ledes til de ulike delene av hjertet på to måter. 1. Ved hjertemuskelceller til hjertemuskelceller via åpne celleforbindelser, altså gap junctions. Og 2. Gjennom åpne celleforbindelser mellom cellene i hjertets spesielle ledningssystem. Aksjonspotensialer i de vanlige hjertemuskelcellene utløses når impulsene kommer fra hjertets ledningssystem. Her skjer depolariseringen veldig raskt, slik som i skjelettmuskulaturene, men depolariseringen varer mye lengre, i 200-300 millisekunder. Til sammenligning er skjelettmuskelcellene bare depolarisert et par millisekunder. Figur A viser sammenhengen mellom refraktærperioden, altså tiden mellom to aksjonspotensialer, latenstid, hvor lang tid det tar fra et signal blir sendt til aksjonspotensialet oppstår, og hvor lenge kontraksjonen foregår i skjelettmuskulatur. På grunn av den korte refraktærperioden kan ny kontraksjon utløses før forrige er over, og muskelkraften kan forsterkes. Figur B viser situasjonen i hjertemuskulatur. Her er refraksjonsperioden mye lengre, og det samme gjelder latenstiden. Den viktigste årsaken til disse forskjellene mellom hjertemuskulatur og skjelettmuskulatur skyldes at membranene har spenningsstyrte kalsiumkanaler, mens skjelettmuskulaturene har natriumstyrte spenningskanaler. Kalsiumkanalene inaktiveres mye tregere enn natriumkanalene.